jeg vet ikke helt hvor april ble av sånn egentlig, men plutselig så var det nok unnagjort. Og vi er klar for en ny episode av podcasten Level Backup, som plutselig også har dukket opp i din podcast feed. Jeg er Frida Landmo, og med meg i dag har jeg Carl Martin Hågsnes, Rune Fjell Olsen og Niklas Halvorsen. Hallo folkens. Hello. Hello. Vi kan ikke snakke om tid, for det hele 2020 og 2021 er en sånn der lang sånn der time loop svart hull situasjon. Ja, det er så weird også. Jeg vet ikke hvilken dag det er, hvilket år det er, ingenting. Nei, det blir en rar mai dette her. Det gjør det. Ordentlig rart altså. Men det nærmer seg. Det nærmer seg. Ja, nå folk jeg kjenner og sånt begynner å få denne vaksina, både første og andre ting liksom begynner å sette seg litt da. Pappa har fått. Ja, nice. Begge foreldrene mine har fått. Oh, ja, nice. Moren min har fått. Og svogeren min sneik seg inn på sånne plutselig ledig plass, kan du komme nå? Jeg drømmer om å få den meldingen. Samme her. Ja, men hvordan går det? Det går bra. Ja, kan ikke klage. Mye gaming om dagen da. Det blir det. Ja. Plutselig så ble det spennende igjen. Det har vært litt sånn litt sånn der stille i april. Og så nå, helt på slutten, så bare nå kommer det! Rant! Ja. Samtidig! Pokémon Snap! For der kom i morgen. Yes, og i dag for de som hører på podcasten den dagen den kommer. Yes. Ja. Skal sitte klar til midnatt, men ja, det kommer vi til etterpå. Hva har du spilt i det siste? Og du har spilt mye spill da, siste Rune. Har du lyst til å begynne? Ja, jeg kan begynne. Første spillet vi skal snakke om har jo både Nick og jeg spilt. Men jeg har lyst til å bare nevne en annen ting først. Noe som på en måte jeg begynte å gruble litt over. Der satt man ned for å anmelde Returnal. For et år, dette her er for Skandinavia. God damn også. Vi har Valheim, Little Nightmares 2, It Takes Two, Hitman 3, Returnal da. Snart kommer Biomutant, Control Ultimate Edition, Everhood er svensk. Det er, han jobber i Mojang, han som har laget det. Oh. Sunlight fra Krillbite, Cyber Shadow er finsk. Og så måtte jeg diskvalifisere Olija da. Han heter Thomas Olsson, men han er ikke svensk. Ja. Men det er helt vilt også. På min egen liksom, topp 5-liste så er det liksom 4 skandinaviske spill. Så langt i 2021 da. I verden liksom. Det er ganske crazy. Not bad. Så det ville jeg nevne. Det hadde vært kult å se liksom, norske utviklere komme opp på det nivået. Tenkte jeg liksom å få sånne spill som Control og Hitman og It Takes Two og sånne ting fra Norge. Det hadde vært fett altså. Hadde det. Men jeg har jo da spilt Returnal og anmeldt det. Og vi er i en litt interessant situasjon nå, fordi du og jeg, Nick, er veldig uenige om det spillet. Civil War. Har ikke dere gitt deg samme score da? Vi har gitt deg samme score. Det ble 6 fra oss begge to. Men min stopper jo da på, min skala stopper på 6. Og din stopper på 10, Nick. Ja. Jeg synes dette er litt interessant og litt sånn ubehagelig også, fordi måten du snakker om det spillet på, måten du beskriver liksom dine første 10 timer, ligner veldig på min opplevelse, min helhetsopplevelse av spillet da. Og da blir det sånn, er det noe jeg har misset her? Det er litt ubehagelig. Jeg er litt redd for den scoren her nå, altså. Det er det. Sånn er det med alle spill man får til en embargo. Ja, ikke sant? Man sitter jo et vakuum og spiller dette her, ikke sant? Og det er, man vet jo ikke hva folk synes om det. Nei, det er det. Man må liksom bare stole på sin egen mening. Men jeg har lyst til å starte med en betraktning som jeg synes var litt spennende, og den leder meg ned på et sånt spor da, som gjorde at jeg til slutt endte opp med å, for jeg vippet, det er liksom en 9 av 10 for meg også, det vippet litt mellom en 5-er og en 6-er på terningen. Okay. Men dette er jo, jeg begynte å liksom kjenne en litt navn og, på ting, på steder og personer og sånt. Og Celine, hovedpersonen i dette spillet, det er jo månegudinnen fra gresk mytologi. Og Atropos, det er skjebnegudinnen. Og så i gresk mytologi så har du disse tre søstrene som avgjør liksom, liv og død da, for menneskeheten, for alle dødelige. Og Atropos er jo den som avgjør hvordan mennesker dør, og sørger for at, og så klipper tråden da, ikke sant, til menneskene. Så dette her er en del av Hades Cinematic Universe?
Ja, at du får flere kule linker her, fordi det er liksom Hades også i gameplay, ikke sant? Det er på en måte en full 3D styrkamera som du vil, roguelike opplevelse, ikke sant? Yeah. Med referanser til gresk mytologi og sånne ting. Så det synes jeg var litt spennende, og så ble jeg liksom så bergtatt da, av Atropos, av stedet, av implikasjonene, av alle disse tingene her. Mm. For det er liksom urokkelig, en ufattelig kul sånn action-opplevelse. Og så hadde du de tingene i tillegg som gjorde at jeg liksom satt virkelig og koste meg da. Så ja, hva synes du? Nick? Nei, jeg ga det også terningkast 6. Ja. Nei, eller det er, jeg synes ja, anmeldelsen er ute nå, ikke sant? Den er jo den skal det være ute nå, ja. Ja, så klart. Det er så dumt spørsmål. Den kommer ut i dag, i det vi filmer den her, kanskje. Nei, fordi det er, jeg har, jeg kan jo si da, nå som Karl er her, det er litt spooky, men det kommer til å gå helt fint. Ja, men det er bra. Nei, fordi det spillet her ser så spennende ut at jeg må trosse The Spooks. Ja, same. Spille det, for det er så stilig, og det er så spennende historie ut fra det lille jeg har sett, da. Ja. Mm. Men det er jo der jeg har inntrykk av at dere er mest uenige på historien. Ja. Ja, fordi jeg elsker gameplay. Jeg synes konseptet er så kult. Bare det at liksom de første... Det at du starter spillet med å finne ditt eget lik, liksom. Og så er det kult at du kan finne audiologs rundt omkring i spillet, som er liksom tatt opp av en fremtidsversjon av deg selv, da. Ah, som av og til liksom snakker om... I dag så jeg noen skikkelig weird shit. Jeg lurer på om du møter på det samme. Og så plutselig så kan han gi deg hint, ikke sant, om hva som kommer. At bare, jeg møtte på en sånn laser, og trodde jeg hoppet unna, men så døde jeg noe annet etterpå. Og da blir man litt spent, bare, oi, hva er det? Her og da har jeg møtt på laser, altså. Hva er det jeg snakker om? En kjempekul måte å bygge opp historien på. Og så begynner du å spoile Game of Thrones og sånn. Ja, og da satte jeg foten ned da. Ikke noen spoilers her. Nei, men jeg kan si at jeg har på en måte så er det litt min skyld også, fordi jeg var også på 9 av 10 liksom. I hvert fall i de første 10 timene hvor alt er nytt og du aner ikke hva noe er, ikke sant? Og det vet jo ikke Celine heller, for hun finner bare en grønn krystall. Bare hva er det den her gjør? Nei, jeg vet ikke jeg, du må bruke det først, liksom. Sånn er det med alt, da. Du må teste det for å vite liksom, hvordan ting funker og sånn. Mm. Og mye av det er bare så veig at jeg vet ikke hvordan denne funker, men jeg tar den med, for sikkerhet skyld, liksom. Så må du scanne ting og tang, og du finner disse nye områdene og lærer om planeten og sånn. Mitt favoritt er da bare en liten digresjon, Nick. Ja. Det er når du finner ting hvor det står at dette kan hjelpe deg, liksom. Du kan heale, for eksempel, da, av den gjenstanden her, men det kan hende at den har en negativ statuseffekt også. Ja. Det er random, da. Og så trenger du healing, liksom. Du trenger virkelig healing der og der, liksom, så du må ta sjansen. Ja, ja. Og så plutselig så har du bare en millimeter med helse igjen, da. Ja, for det er mange sånne high-risk, high-rewards-systemer i det spillet der. Shit, bare, ja, du finner en sånn ting som du kan sette på drakta di. Du får 10% mer defense, men nå tar du fall damage, liksom. Ja. Så jeg var litt pyset og bare, ja, men jeg liker Celine som er nå, så vi tar ikke opp så mange av de der. Vi er litt feige her. Nei, men jeg kan si at der jeg liksom gikk fra 9 av 10 til en 6 av 10, så var det en ganske drøy nedgang, liksom. Ja, det er dramatisk. Ja, det er en dramatisk dip. Ja, og det var fordi at jeg har... Det jeg var mest spent på i det spillet var liksom de svære mysteriene, da. Mm. Og bare, ja, hvorfor er vi her? Hvorfor er vi i en time loop? Hva har skjedd her? Alt er skikkelig, skikkelig weird. Og da liker jeg at liksom, de audiologs du finner er en Celine som prøver å dokumentere situasjonen, ikke sant? Mm. Så kan du høre at hun blir påvirket av å ha vært her ganske mange ganger også, som er kjempekult. Men jeg ble veldig skuffet av svaret vi fikk når det kom til historien. Og det er derfor det også var en sånn dramatisk dipp, fordi jeg bare ventet på liksom, ok, så fort jeg er på slutten, da kan det hende at jeg får det jeg vil ha, da. Grunnen til at jeg har gjort det her, svaret på mye av det jeg lurer på, og så føler jeg ikke at jeg fikk det, da. Når du forklarer på den måten, så skjønner jeg mer hvor vi skiller lag, da, på oppfattelsen av spillet. Ja. Fordi jeg setter veldig stor pris på i dette spillet at det stilles mange spørsmål.
at det er mange mysterier og mange gåter og sånt, og jeg tolker det ikke som så mye mer da, enn bare et spennende bakteppe til en veldig kul opplevelse på en måte. Mm. Jeg satt ikke og ventet på de svarene. Jeg forventet ikke at, at alt skulle gi mening da, til slutt. Hadde litt mer sånn kanskje abstrakt forhold til historien som ble presentert, og mysteriene som dukket opp, og spørsmålene man fikk underveis og de tingene. Mm. Jeg føler mer at de kler opplevelsen, og gir det på en måte en dimensjon da, som jeg ikke er så vant til å få i den type spill. Som jo handler, fordi gameplay her, altså denne loopen med at, ikke bare loop rent faktisk, at du blir satt tilbake til start, men at alle verdenene endrer seg, også rommene endrer rekkefølge og utforming, og plutselig så er det noen fiender i et rom som ikke var der før, og så videre. Men hver gang du låser opp på en måte en verden, du finner nøkkelen til liksom portalen til neste verden, så kan du liksom bare fise gjennom. Alt du trenger å gjøre på veien er liksom å sørge for at du plukker med deg et våpen på veien, for eksempel. Mm. Kanskje kjøper et par helseoppgraderinger og health packs du kan bruke underveis. Da. Men det blir en sånn her... Det at en så mystisk og ugjennomtrengelig verden plutselig blir noe du kan fise gjennom, ja, var en sånn utrolig digg opplevelse da. Og når ting begynner å sette seg litt, og disse kampene som du også snakker om i anmeldelsen din, Nick. Ja. Yeah. Og det var jo gøy å se på deg spille kontra meg spille, for du er litt flinkere enn meg altså, i de kampene. Jeg tror jeg dør litt mer enn deg. Så er det bare så fett altså. Jeg synes opplevelsen av å spille dette her er så kult. Og det er, dette kommer jo da fra Finlands eldste spillselskap. Det er kjempestilig å tenke på. De har røtter helt tilbake til 1993, ikke sant? Selskapet ble grunnlagt i 96. Slått sammen to sånne små, sånne veldig, veldig indie, hardcore-selskap som slo seg sammen. Og de har liksom kvernet ut det ene sånn der indie, kompromissløse. Nei, vi er bare opptatt av å lage ting som er fett og ting som minner oss om arkadehallene og schmups. Altså bullet hell-spill og sånne ting. Lager vår vri av det. Yeah. Vi har ikke lyst til å være kjempesvære liksom. Det er det vi liker å på med. Og så kommer de plutselig med et spill da, som jeg virkelig føler løfter dette selskapet. Mange har ikke opp da. Oh. Inni liksom litt sånn blockbuster, selv om dette er ganske smalt også. Jeg vil liksom, jeg advarer jo mot det i anmeldelsen min også, at det er beintøft liksom. Det er vanskelig å komme seg gjennom dette spillet her. Ja, det er skikkelig vanskelig å se det også. Mm. Og det er også veldig sånn sjanger tro til bullet hell spill. Også de kampene, og særlig bosskampene, er jo veldig, det kjenner man jo godt fra den sjangeren. Så det er på en måte Housemark, sitt varemerke, men med masse elementer lagt til. Mm-hmm. Og jeg synes det er kult å se veteraner gjøre det, liksom. Mm. Det er litt det samme som med Control og Remedy, som det er liksom så ungt og friskt. Det virker som det kommer fra et helt nytt studio, på en måte. Det er stille, altså. Mm. Absolutt. Nei, og jeg nevner det i anmeldelsen nå, at bare, bortsett fra det jeg ikke likte med historien, alt det andre er jo kjempebra. Det er super smooth. Og igjen, det at det er så vanskelig, at det er en skikkelig challenge. Det er nok også derfor jeg ble litt skuffet, fordi jeg føler at spillet starter med så svære spørsmål. Mm. I sånne roguelites som det her, så liker jeg at det er, historien er ganske enkel for å få deg i gang, liksom. Mm. Du skal ut av helvete i Hades. Hvordan du gjør det, det er liksom det som på en måte er historien, føler jeg, da. Mm. Men her så var det liksom at jeg hadde ikke lyst til å greie det. Bare for å greie det, liksom. Jeg ville komme meg gjennom spillet for å få de svaret, forhåpentligvis. Mm. Men kan jeg skryte litt? Ja, ja. Det kan du. Fordi det som var så gøy med det spillet her, er at, og det har skjedd før også, at det dukker opp sånne type spill som det her, hvor du kan se leaderboards av de andre, ja, anmeldere, liksom. Det dukker opp daily challenger, og det er alltid gøy å konkurrere med dem, fordi jeg vil at level-up skal være best, da. Mm. Ja, ja. Så klart, for vi er jo det, så da må jeg liksom vise resten av verden og at vi er det. Men det som var så spennende var at siden spillet var så vanskelig, så var det veldig gøy å se at det var et lite anmelderes på hvem som ble først ferdig. Hvem som kom seg inn og spillet først.
Og jeg var først. Du var først, sant? Ja, wow. Ja. Wow. Først i verden. Så jeg har et... jeg tok et bilde der det står at dette, den, når du er ferdig med spillet, får du trophy. Og den var det bare 0% som hadde, for det var ikke ordentlig registrert ennå at jeg hadde fått den. Nei, wow. Så tok det 2 minutter senere, og da bare, ok, nå er det noen som har den. Og da fikk jeg den. Ha. Ja, det er kjempekult, Nick. Gratulerer. Så det vil si, men betyr det at du var først i verden til å runde, Returnal, eller... Eller utenfor, liksom? Jeg vil tro det er utenfor Housemark og testerne deres og det er, og sånt. Det er litt kult. Du har en verdensrekord? Ja, ja, hva faen det er jo, ja, for det er jo sikkert noen sånne blader som fikk spille enda tidligere. Men da hadde vel de dukket opp på leaderboards, de også? Ja, fordi det som skjedde var at det er bestemt 2 achievements i det spillet. Og jeg hadde en liten teori om at for å få tak i den siste, det er at du klarer spillet, så må du klare dette andre achievementet først. Da. Og da spiller jeg spillet, ser at ja, noen har fått det litt tidligere, ser jeg, for de har klart å komme gjennom deler av spillet som jeg ikke har. Da. Men så ser jeg at jeg plutselig får dette første achievementet, av disse 2 achievementene, jeg får det først. Og da får jeg plutselig at det er faktisk mulig å bli først her. Så da gønner jeg på. Hamna i kjolen og sånn, ble Super Saiyan God Super Saiyan og shit. Sparka rumpe, kicka ass. Og da fikk jeg den da. Det er veldig kult. Shit, det er helt insane. Ja, det er kjempekult. Nick første i verden til å runde Returnal. Ja, det er kult. Ja, jeg tenker bare at hvis hele verden hadde fått det samtidig, så hadde nok ikke det gått, men det spiller ingen rolle, for jeg var først. Så, hva? så det viser at level-up er best i Returnal. Ja, det er kjempekult. Nice, nice. Jeg har aldri vært så høyt på leaderboardet som da vi fikk Ori tidlig. Da var jeg, jeg var ikke på toppen. Det er langt ifra, men det var sånn. Det å se liksom navnet sitt med bare 2 tall, det var litt kult. Ja, det er stille. Jeg tror jeg var på toppen, enten førsteplass eller sånn pall da, på en av banene i Bound. Ja. For da jeg fikk det tidlig. Kult. Kult. Du, Nick, kan jeg spørre deg om noe? Ja. Framhelsen din. Ok. Hørte jeg, altså en av de låtene du bruker, var det Metroid? Ja, det var det, vet du. Ja, fordi det her synes jeg er så kult også. Det spillet her er jo Metroid Prime. Ja, du skanner jo alt liksom. Du skanner alt, og du ankommer liksom en planet med skipet ditt, og i stedet for å liksom lande da, sånn som Samus gjør, så krasjlander du på en måte. Og hun er blond, ikke sant? Nei, det er... ja, det var akkurat det jeg tenkte også. Fikk du da ending screen i bikini, Nick, siden du var først ferdig, eller? Ja, nå skal jeg ikke spoile noe, men ja, så klart jeg fikk det. Ja, ja, ja. Det ble twist at ja, det var en dame hele tiden. Det var det, ja. Yes. Det hadde vært veldig, veldig gøy at ja, du er først. Da skal du få bikini shots. Ja, sånn ekstra liten bikini fordi du er den aller første. Ja, for meg. Jeg tenkte hvis det hadde vært noe sånt da. Da det hadde vært krisa. Altså. Det hadde ikke vært bra. Men det var sånn det var. Ja, men du hadde ikke bikini. Hadde du ikke bare en sånn blå jumpsuit? Nei, for tingen var at jo, hvordan var det? Jo kjappere du gjorde det. Ja, jeg tror det hadde med hastighet å gjøre og completionist prosent og sånn. Mm-hmm. Ok. Muligens. Så du kunne få en ending hvor Samus bare var i bikini. Det er en skamplett på en ellers helt amazing serie altså. Ja. Det er mye, mye client back in the day. Jeg prøver å google det her real fast, men jeg kan se en som er, det er ganske bikini, ja. Ja. Men, ja, det ble jeg litt skuffet over å høre. Ja, men det var veldig Metro Prime. Jeg fikk veldig Metro Vibra da. Så da hintet jeg til det i musikken, og så blastet jeg litt Chrono Trigger her og der også, just for the heck of it, for det er jo time shenanigans, ikke sant? I noticed. Ja, du har jo også The Day After Tomorrow, ikke den heter, den filmen med Tom Cruise. Ja, stemmer det. Ja. Ja, det er også. Altså, det er jo, det var, jeg kan jo si at det var jo det som gjorde at jeg vippet mest, egentlig. Var at fordi det er jo mye referanser her, og de har hentet mye inspirasjon og sånt. Og det strider litt imot på en måte den resten av opplevelsen som jeg opplever som veldig unik. Da. Mm. Både design av verden dette foregår i, fiendedesign og den overbyggende historien liksom, opplever jeg som ganske unik. Men hvis man skraper litt i på en måte referansene, så skjønner man jo at de har tatt inspirasjon fra ting her. Liksom. Det er ikke helt sugd fra eget bryst alt du opplever her. Og da blir jo det spørsmålet, liksom,
mye av den beste kunsten i verden er jo nettopp det, at de har blitt inspirert av noe. Inspirert til å lage verk som står godt på egne bein, da. Og jeg endte jo opp da med å liksom føle at dette står på egne bein, selv om de har liksom mye av dette er pynt, da. Det er liksom lagt til opplevelsen fordi det er fett, mer enn fordi, ikke sant? Men jeg synes det funker allikevel, da. Jeg synes det er greit. Yeah. Så jeg er jo fryktelig glad i science fiction, og opplevelser som er litt ubehagelige. Og særlig science fiction som er litt ubehagelige, synes jeg er en av mine absolutte favorittsjangre, da. Ja. Så jeg er veldig, veldig glad i dette spillet her, og hadde det kommet ut i fjor, så hadde det vært topp tre også, for meg. Oh, det er liksom, jeg hadde jo konkurrert da med de som havnet på toppen for meg. Det var mye bra i fjor. Ja, det var det. Ja. Så jeg er superfan. I am a superfan. Men skal vi kanskje la den ligge litt? Nå får jo folk muligheten til å oppleve det selv, hvis de gidder å betale 850 kroner for det etter å ha sett Nicks anmeldelse. Oh, ja. 850? Det er en stiv pris. Ja, det er det altså. Å, fy faen. Jeg ser at det er postet på community-siden på Facebook, at hvis du er medlem, var det Elkjøpskundeklubb, var det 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 var? Ja, det var noe sånt. Da var det billigere, ja. Ja, 499 eller 449 eller et eller annet sånt. Okay. What? Det var mye forskjell. Ja, det er masse forskjell. Så, men dette er jo en sånn ting som kommer til å bli en sånn stadig tilbakevendende greie. Dette er jo nye prisen på AAA Blockbuster for mange, da. Sony har jo lagt seg på den prisen. De gjorde det med Demon's Souls også. Og så går det litt tid, og så kommer det på salg. Så det er liksom, de som ikke klarer å vente, de betaler en slags skatt, da, på spillopplevelsen, kontra de som klarer å vente 3-6-12 måneder, liksom. Nei, for det har 549 vært er det forresten. Det er 549 på Elkjøp. Ja. Ja. Nei, fordi det har jo vært en kjempedebatt der om at de skal sette opp prisen med $10 og sånn. Men det føles så mye mer her, fordi greit nok at det meste kostet sånn 650 før, men nå har det gått opp 200 kroner. Og det føles så mye mer enn $10. Og så liksom, nå nærmer det seg 1000-lappen. Ja, det gjør det. Det gjør det, det er sant. Så det er, ja, det er litt much. Men Nick, du skal få lov til å fortsette, fordi du har jo spilt noe annet nytt og hot. Det har jeg. Som jeg vet du har gledet deg veldig til. Ja, fordi jeg har jo da startet på Near Replicant. Det har jeg altså, Nick. What? Har du det? Jeg har det. Hva synes du først? Hva skal jeg si det først? Ja. Jeg har bare så vidt begynt, altså. Jeg har kommet til, jeg har fått boka, ja. Og så har jeg kommet til en by, bare så vidt gått inn i en by som er sånn, som har sånne små hus oppover langs en fjellkant. Ja. Oh. Så jeg endte opp drept en svær gris. Så jeg er liksom veldig, veldig i starten. Oi, du var gæren og drepte grisen, altså. Jeg gjorde det. She. I showed that gris where the scabs go. Ja, for den er jo legendarisk i den nye community. Er det? Ja, så du tok den. Jeg tok den. Wow. Jeg gjorde det. Jeg brukte mye healing, men jeg tok den. Jeg brukte litt Dark Souls-rulling, så gikk det fint. Ja, for han er tøff, ass. Jeg liker liksom det at det er en sånn... det er en så kul setting, altså. Det er, fordi det er en veldig sånn gradvis end-of-the-world-situasjon i det universet der. Med at det bare... Ja, ting ser jo ganske fint og fantasy-aktig ut. En ganske rolig verden. Men det er disse mørke undertonene med at... Nei, det er... Folk blir ikke noe særlig eldre. Vi har sykdom rundt omkring. Vi har disse her rare vesene, The Shades, som går rundt og dreper mennesker og sånn. Ja, det at folk ikke... Det er ikke jeg catchet. Det catchet ikke jeg at folk ikke har blitt eldre. Nei, liksom bare det at de sier bare sånn generelt at verden er såpass farlig, så det er ikke så mange som rekker å bli noe særlig eldre. Ja, sånn, ja. At den er dangerous. Da liker jeg at grisen er en av de svære... Det er en gud, liksom, nesten, i den verden der, for den er så sterk. Ja, det var veldig sterk. Men det var også veldig kult, fordi det er jo en litt sånn klassisk fantasy-village-setting. Men det er jo en prolog også. Ja. Som er satt i det som ser ut som moderne tid, post-apokalypse. Ja. Med liksom bygninger og skyskraper og sånne type ting.
Og så går man 1500 år nesten fram i tid til en gammeldags fantasy setting. Ja. Så det, bare det er jo ganske mye kontekst for et eller annet. Ja, så er det, så det bare spennende. Det er en tidlig twist, liksom. Mm. Ja, første 10 minuttene er en twist. Ja, og jeg liker at liksom de er så langt inne at det er jo ancient history nå, liksom. De har bøker som dokumenterte historien som var før der og sånn. Men bare, de snakker om så rare en do, liksom. Hva er det for? Ja. En pistol, og det er en sånn, det kunne nesten vært en twist i seg selv, at det var egentlig bare satt mange, mange år i fremtiden, da. Mm. At det egentlig var jorda hele tiden. Det er liksom Horizon Zero Dawn, nesten. Ja, det er det som er så kult, med at det er 100% et fantasy-spill satt i vår setting, på en måte. Mm. Og så er det bare, det er så gøy å spille igjen. I hvert fall når man liksom har, spesielt når man også har spilt Nier Automata, for du har fått noen hint, liksom, til den verden der. Ja. Så har de bare bevart det så bra. Men jeg har hørt at det første Nier var ganske kronglet å spille. Ja. Er det her mye bedre? Det er fryktelig mye bedre. Fordi jeg synes det er sykt smooth å spille. Ja. Sånn kampsystemet, alt er bare, det flyter så bra. Og det, jeg synes det er kjempekult. Ja, fordi det var ikke smooth. Det var liksom den svære greia, var at historien er jo helt, den er helt crazy banana, så jeg elsker alt med den. Men gameplay holdt spillet tilbake igjen. Det var veldig, det fikk jobben gjort, men ikke så veldig mye mer da. Så det er ikke like smooth som Nier Automata. Men det er noe helt annet enn det originale Nier, det er det. Hmm. Og så det originale Nier er jo en litt sånn der kulturell markør-type spill. Det er mange som satt ekstremt stor pris på det, men med mange så mener jeg få. Altså det solgte jo ikke så mye, og det var en sånn underground kultfavoritt da. Det er liksom moderne tids Earthbound. Ja, eller Demon's Souls. Eller Demon's Souls, sånn, for så vidt. Type, nesten en slags prototype på ting som skulle komme senere da. Mm. Og jeg synes det er det som er mest interessant med at dette spillet kommer på nytt nå da, med oppgradert gameplay og sånne ting, fordi siden det så har jo Yoko Taro og Nier Automata gjort liksom det universet her til en litt sånn her større ting da. Mm. Det har blitt et mer sånn kulturelt fenomen, et spill, altså Nier Automata er et spill som både Dunik og mange andre trekker fram som det beste de har spilt noen gang og sånne ting. Ja, sånn. Og så kommer dette spillet tilbake igjen. Ja. Altså det originale Nier som en sånn her, det var her det startet. Nå skal vi gi liksom alle de som elsker det spillet her en mulighet til å oppleve det spillet slik det burde ha vært. Mm. Og da alle nye fans med Nier Automata en anledning til å oppleve noe som er litt utilgjengelig i dag da. Ja. Ellers. Så ja. Det synes jeg er gøy altså. Ja, for jeg spilte jo Nier Automata, og jeg spiller jo noen Nier Replicant for å få den der Yoko Taro mindfucken. Ja. For det er jo det som jeg husker best fra Automata. Mhm. Og det er det jeg håper er i Nier også. Og det tror jeg det, jeg tror det er det. Jeg har skjønt at det liksom, for det starter jo veldig tradisjonelt utenom den der første prologen da. Mm. Så er det et veldig tradisjonelt JRPG i starten. Med liksom, du har alle tropes med liksom en landsby og en ung mannlig helt. Mm. Og liksom veldig sånn koselig, veldig anime, veldig grønt og fint, og du knerter noen sauer og sånn for landsbyen din og ting og sang. Men så, jeg merker at det er en twist her, at det bygger opp til en subversion av tropes, ikke sant? Ja. Så jeg bare gleder meg til å se hva det er. Mm, ja, jeg skaffet det originalen ned, bare fordi jeg synes han karen på coveret var litt kul. Ja. Det var liksom ikke noe der. Men så plutselig så får du den der at det bare, wow, dette tok en vending som jeg ikke helt så komme. Det var en ting, for jeg hadde spilt noen fantasy-spill før også. Mm. Og bare det at det bare, what, er det en oppfølger til Drakengard også? Hva som skjer her? Jeg har litt sånn der blandet mening med at det er også fordi at jeg var så glad i pappa Nier. Du spiller jo broder Nier i Nier ja. Replicants. En helt annen hovedperson. Mm. Han, Yoko Taro, mente at det var best å ha en far her i Vesten, fordi vi hadde vi hadde funnet det mer emotional enn en bror og søster. Og jeg er litt enig. Jeg tror han har litt rett. Det er et litt annet forhold der.
enn det jeg hadde i det originale spillet. Men da blir det to forskjellige opplevelser også, da. Mm. Og jeg har... Jeg skal ikke spoile. Hvorfor det? Sånn, altså, hva er på en måte kulturforskjellene som gjør at bror og søster funker bedre i Japan, og omvendt? Nei, jeg vet ikke. Han bare sa det, at det var... For å være sikker på at Vesten også skulle liksom bli litt emotionally invested, så var det kanskje lurt at det var en far og datter i stedet. Men det som er så fett med det her, er at det er jo en remaster, liksom. Men det er en ting på starten som er annerledes enn originale spillet. Som jeg ble litt satt ut av at de har gjort. Og jeg lurer på hva det betyr. Er det bare noe de har gjort for å bare, vet du hva, vi bomma litt i det første spillet, så vi fikser opp det nå, eller er det noe mer? Kan det hinte til noe annet? Plutselig så er det liksom en oppfølger til Nier, vet du. Nei, ikke snakk sånn, fordi plutselig så er det det, vet du. Ja, plutselig så er det det. Er sånn, jeg føler at det er den nye sånn go-to-twisten. At du trodde det var en remake, but it's a sequel. Ja, for er ikke dette rare tallet 1,5 kvadratrot something something? Det er et eller annet. Ja, det er, hvis du tar kvadratroten av det, så blir det 1,5. Ja, det er et eller annet der, altså. Det handler veldig mye om hvilken informasjon du får tilgjengelig på starten, som ikke var, jeg tror ikke det var i det originale spillet, som er veldig, veldig spennende. Men jeg har hørt at det er en ny ending, da, som visst nok skal være kul. What? Så... Det visste jo ikke jeg, da. Visste du ikke det? Shit, da er det ekstra spennende, fordi da er det plutselig masse nytt der også. Ja, altså, det er jo mange endings i Nier, men at det er en helt ny en, da. Også. Oh my god, oh. Da har jeg en liten annen som hva det kan være. Åh, det hadde vært fett hvis det stemmer. Nei, så det er... Du blir belønnet på en annen måte hvis du også har spilt automata først, da. Det er ikke en er bestemt kult. Rekkefølge å hoppe inn i spillet her. Det er en helt sånn bonkers timeline. Ja. Hvertfall hvis du tar med Drakengard og alt det der. Jeg har så lyst til å bare finne en tavle og bare forklare dere timelinen. Og så quizze dere etterpå. Ja, for er ikke hele Nier basert på en tulle-ending? Ikke akkurat en tulle-ending, men en sånn, hva hvis vi har en skikkelig holy shit-ending i Drakengard? Og så tenkte han bare, den endingen var veldig kul også, da. La oss lage et spill av også. Og så fortsatte det sånn. Nei, det er masse Drakengard-greier der også. Nei, så ja, Nier er fett. Jeg gikk jo og gledet meg til å se Return of-anmeldelsen din, Nick. Ja. Jeg gleder meg like mye til å se den anmeldelsen her også. Ja, det blir stille. Det er så hyggelig å høre, det er sånn spesielt, for jeg fikk jo ikke, det er rart å skulle anmelde det nå, når jeg spilte så mye før jeg begynte å anmelde spill. Jeg ser det på en helt annen måte nå. Men så langt så er det helt, it's just as good as I remembered, bortsett fra at det er broder Nier, men jeg tror det skal gå fint. Etter 100 timer, vet du, med historien og sånt, så liker du ikke slutten, og så blir det 6 av 10. Ja, nå er slutten ikke noe cool. Nei, det er de tingene du lurte på, fikk ikke svar. Nei, jeg vet at det kommer til å dukke opp noen Game of Thrones-folk her, som bare, ja, men Game of Thrones likte jo der, likte jeg ikke helt slutten. Hadde du gitt det en 6 av 10 også? Nei, det handler liksom om bare, hva spillet bygde opp, og hva jeg følte at jeg ikke helt fikk. Men det her blir en liten digresjon igjen, da. Men jeg synes dette er en ting som... Altså, jeg er veldig glad i anmeldere som har en ganske tydelig sånn identitet, da. Og jeg elsker at du er uenig i mange andre, da. I for eksempel et spill som The Last of Us Part 2, og Horizon, og kanskje Returnal, det vet jeg ikke enda. Det blir spennende. Men du forklarer jo så godt. Altså, det er på en måte en del av din identitet som anmelder, da. At du verdsetter de tingene du gjør og forklarer det på den måten du gjør. Så det skal du ha kudos for, Nick. Det synes jeg er bra. Awesome. Det synes jeg er kjempefint. Thank you. Absolutely. Vil du fortsette, Carl, eller har du noe mer å snakke om? Ja, jeg kan godt fortsette. Jeg har jo i tillegg til å starte på Nier, så har jeg jo testet litt en ny patch i Monster Hunter. Ja! Og der er det noen nye fights. Det er så kult at det bare slippes en patch med sånn 4 nye monstre, pluss Apex-monstre, pluss nye våpen, pluss nye armor-set, pluss. En måned etter launch, liksom, så bare kommer det en sånn her pakke med nytt stash. Det er egentlig bra timing, da. Det er det. Og pluss at det kommer enda mer nå i slutten av mai.
Så det, det er så kult at de, liksom, at de har så bra support for de spillene der. Og det er gratis, og det er liksom... Det er vel noen sånne kosmetiske ting du kan bruke penger på nå, som er litt sånn... men selve innholdet er gratis, da. Og det, det er litt kult. Det føles som, liksom, som du får en litt sånn slags MMO-behandling, nesten. Ja. Mm. Så det er veldig, veldig stilig. Så jeg har unlocket 3 av 4 nye fights, og en av dem var ganske tøff. Nice. Oh, du har tatt fights? Jeg har ikke tatt alle, men jeg har måttet prøve, fordi jeg, det er ganske grindy å komme seg opp til liksom høyeste hunter rank for å få, liksom den siste fighten. Da, da går det greit. Så det, det tar litt tid. Men jeg håper, jeg vet ikke om det funker sånn, men jeg håper at liksom hvis jeg kommer opp til den høyeste ranken, at jeg kan ta med dere på de fightene. Ja, så kan vi bare dø. Ja, ja, fordi det er ikke sikkert. Nei, okay. Fordi jeg har ikke fått så mye bedre gear. Nei, ok. Men du bare går opp i sånn, fordi du unlocker på en måte ranken din da. Før så var det 7 som var maks. Men nå så leveler du opp og leveler opp og leveler opp hele tiden. Ok. Så jeg gikk fra hunter rank 7 til 35. What? Okay. På bare noen timer, liksom. Ja. Er det så mye forskjell? Ja. Så siste fighten er på hunter rank 40. Så jeg liksom, jeg nærmer meg. Men det originale spillet hadde jo bare 7. Ja. Ja. Men det er en sånn ting. For det, sånn var det i World også, at etter hvert som du kommer til endgame, så bare åpner den hunter ranken seg. Og det blir liksom bare en sånn skrytetall på hvor mye du har spilt. Så du får ikke noe bedre gear eller sånt. Det er liksom bare, dette er hvor mye du har spilt. Skjønner. På en måte. Men har du tatt bjørn? Vet du hva? Jeg ble litt skuffet. Hva? Hvorfor det? Fordi bjørnen har ikke noe nytt, han slipper ikke noe særlig nytt. Og han var ikke så vanskelig. Ja, men han er jo bjørnen, han er jo the god. Han er det. Han er mye vanskeligere i Rampage enn han var på vanlig quest. Han er helt gæren i Rampage. Bare slår ned alle vegger, og han blir liksom ikke stoppet av noen vegger, og han slår så hardt. Det er så kult, det. Eller det, du får så bakoversveis når du spiller en sånn Rampage-mission. Som basically er tower defense. Mm. Og så kommer en sånn der fuckings bjørn og bare river ned alt du har lagd. Bare alt du har bygd. Bare sånn, fuck your towers. Ja, fordi jeg har sett de episodene du har lagt ut. Ja. Og de er så morsomme på de tingene der. For vi bare, vi hinter til bjørn. Mm. Ja, og da er det så gøy at det bare, vi er veldig sånn casual først. Bare, ja, snakker om sola, nå kommer han liksom, detter ned fra taket liksom. Hele veggen eksploderer i det han treffer veggen. Ja, ja. Så det er bare, sånn, det er ingenting igjen av noe av det vi har bygd. Og jeg liker at vi går fra å være, da kommer han der til, hva er dette for noe? Ja. He's so strong. Det er da sånne Apex Monsters, som det heter. Og de er jo tøffere versjoner av de monsterene som finnes i spillet. Mm. Men de var ikke så mye tøffere enn jeg trodde. Kan enn jeg hadde flaks og ble innlemmet i et team som visste hva de gjorde. Men den siste fighten jeg tok i går, ja. Det var... jeg vet ikke om dere husker den gangen jeg spilte Monster Hunter World. Det var den eneste redaksjonen som spilte Monster Hunter. Og så sendte jeg dere en lang melding i Caps Lock. Ja, jeg husker det. Mm-hmm. That's the one. Ah. It's back. Oi, hva kan det være? Så det hadde vært kult å få spilt. Kult. Med folk. Ja. Ellers så har jeg skal ikke prate om dette her hver uke, men jeg har jo fortsatt på mitt lille visual novel-prosjekt. Ja. Det kan du godt snakke om hver uke. Mm-hmm. Jeg vet vi får ikke... liksom litt pepper av og til for at vi snakker om det samme spillet om igjen og om igjen. Ja, men, så kan jeg snakke om et spill som ikke finnes av nå. Men nei, jeg har jo, for de som ikke hørte forrige podcast, så har jeg finnet et program som heter Tyranno Builder Visual Novel Studio, som jeg fant ut at du trenger ikke å kunne noen særlig programmering, fordi programmering er det er ikke kompatibelt med huet mitt. Oh, da gir så, de diskomeldingene mer mening, ja. Nå skjønner jeg det litt, fordi vi har vært litt, det har vært litt gøy å bare se hvordan community reagerer på det du spiller på Discord. Mm. Ja. Husker jeg det stod Vision nå, og nå begynner jeg å koble dottene her. Ja. Så det er det du har gjort. Det har jeg gjort. Ja. Jeg har hatt det åpent, da, så jeg har ikke sittet og spilt det så lenge som det sikkert ser ut på Discord. Det har bare vært et program som har gått i bakgrunnen. Mm. Men det er så lett å lage. Og du kan hoppe inn hvor som helst og liksom bare preview from here og liksom legge inn bilder, og det er så brukervennlig da. Og da ble det veldig gøy å sitte og jobbe litt med det og lage ting. Og nå har jeg åpnet Photoshop, jeg har tegnet 4 characters, som er de 4 du kan romance i hvert fall i første omgang.
Så da så har jeg laget noen scener da, så da har jeg liksom laget spillet opp til det punktet hvor du på en måte begynner å få valg på hvem du vil gå etter. Så da må du velge om du vil prøve å tilbringe litt tid med childhood crush Vanessa Bloom. Eller eller nå må jeg huske hva jeg kalte hun. Alice Flutterplum. Ja. Som er litt den generte naboen. Oh. Og så har du Osmund Zachary, som er litt den badassen. Og den veldig, veldig sexy læreren. Etternavnet. Vanya Lumenberg. Oi, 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 oi. Yes. Så det er i hvert fall de fire i første versjonen da. Men er, planen er fortsatt at dette skal det være mulig for andre å spille etter hvert, ikke ja, sant? Ja, du kan eksportere det etterpå. Ah, kult. Og du kan til og med selge det på Steam, jeg vurderer å gjøre det. Oi. Ja, gjør det, Carl. Jeg kan kanskje faktisk bare kjøre en launch. Herregud, launch med stream? Ja, lage en trailer og liksom hele full pakke. Ja, hvis man har muligheten så må man nesten gjøre det. Okay. Ja, sant. Jeg har et lite dilemma da, fordi jeg har tegnet karakterene, og jeg vet hvordan jeg vil at de skal se ut. Men jeg er ikke 100%, jeg er ikke helt fornøyd med mine egne tegneskills. Så jeg er sånn, jeg begynner å bli sånn ok fornøyd med liksom linjetegningene nå, men jeg er veldig dårlig på shading og farger og sånn. Mm. Og på å tegne klær og sånn. Så det er litt sånn, jeg vurderer om jeg skal spørre noen om de har lyst til å bidra. Ja, det er kult. Men samtidig så er det sånn her, jeg har litt lyst til at det skal være min ting også. Så det er sånn, det rives litt frem og tilbake der. Men jeg får se. Kanskje jeg skal prøve å fargelegge de og se hvordan det blir også. Hvis ikke jeg er fornøyd, så kanskje jeg reacher ut til noen. Mm. For shading er jo gøy. Ja, for jeg alltid synes det har vært vanskelig. Jeg må på en måte hele tiden fokusere veldig på hvor det lyset kommer fra, og så må jeg prøve å tenke, hvordan kommer det til å treffe de forskjellige delene av håret og sånn. Ja, ja. Og det synes jeg er litt tricky. Ja, for det er også derfor jeg liker den delen best, fordi det er da bildet begynner å poppe, liksom. Ja, det er sant. Mm. Hvis det er bra shader, så blir det dritbra. Mm. Så ja. Men nei, progress is being made. Jeg vet ikke, jeg har ikke noen timeline eller sånt ennå, men det er jo veldig sånn hobbyprosjekt. Men det er ferdig når det er ferdig. Det er ferdig når det er ferdig. Men jeg merker sånn, på sånne ting som i hvert fall nå under korona og sånn, når man kjenner litt på sånn der kreativ burnout, det hjelper å gjøre noe annet, ass. Mm. Og bare bruke andre deler av hjernen, holdt på å si. Jeg har ikke satt meg ned og tegnet ordentlig utenom det lille vi tegnet til Fate of Engine på sikkert 6 år, ikke sant? Mm. Så det å bare sette seg ned i Photoshop, tegne litt, finne på characters, finne på backstories. Jeg kommer litt i sånn der no-scope-modus igjen, på en måte. Ja, det er kult. Og så starter det som en sånn der skal jeg lage noen tullhistorier, det skal bli kjempegøy. For det er jo en parodi på en romantisk visual novel, det her. Mm. Memento Amore, som det skal hette. Men jo mer jeg lager av det, og jo mer jeg skriver, jo mer blir jeg liksom glad i karakterene også da. Ja. Og så må liksom, ok, men jeg kan ikke, for jeg hadde planer om at kanskje det skulle skje, men det gir ikke helt mening for henne å oppføre seg sånn, og jeg må rettferdiggjøre at hun tar det valget. Oh shit, that's good writing. In the script. For det er mange sånne spill som ikke gjør nemlig, så... Ja, fordi det kan ikke bare være sånn der... Det er jo gøy det også, hvis det er en sånn wish fulfillment-parodi, skrevet av en ensom dude, liksom, som mange visual novels er. Men det er litt... Altså, jeg har lyst til at det skal gi mening narrativt, da. Ja. Jeg har lyst til at disse karakterene skal være litt sånn troverdige, på en eller annen rar måte, selv om det er humor og mye tull. Så jeg rives litt mellom to verdener der også. Sånn, hvor tullete skal det være, og hvor ekte skal det være? Ja, det er sånn Game of Thrones ble til. Ja, det var det. Du har George R. R. Martin som bare, skal jeg lage skikkelig tullehistorie basert på Ringenes Herre? Ja, han sa liksom at, ja, hva må egentlig Aragorn betale i skatt? Ja, ja det, sant. Det er faktisk sånn det startet liksom, og bare, jeg hadde ikke vært gøy å tenke sånn med alle fantasy settings. Mm. Vet du, da har jeg kommet så godt i gang, la meg bare lage en bokserie også. Ikke sant? Jeg gleder meg til å skjønne dette, Carl. Det gjør jeg. Ja, jeg gleder meg til å vise det frem. Det er den første, første encounteren i spillet. Den er basert på den der, du løper til skolen fordi du har dårlig tid, og du har toast i munnen. Å, herre. Og så krasjer du inn i noen. Ja. Men det er ikke sikkert det går på nøyaktig den. Det er ikke sikkert det går sånn som det pleier å gå, da. I de scenene.
Jeg måtte bare drepe et insekt på veggen. Oi, nei. Stort insekt. Ja, men det, apropos, nei, det var ikke stort, men det, jeg liker ikke å se det krabble oppover der. Nei. Men jeg leste en historie om Tolkien, ja. Som er veldig i gate med det dere snakket om nå, fordi Silmarillion startet visst nok fordi han leste, fant på en historie for kidden sin, som han leste, eller fortalte da, hver natt, ikke sant? Og så begynte kidden å bli sånn der, vent litt, den kåpa, eller den frakken der, var ikke grønn den forrige gang du snakket om den, den var jo en annen farge. Mm. Så ble han skikkelig irritert, og så begynte han å skrive ned, sånn at han hadde faktadetaljene liksom, i historien. Ikke sant? Og så ble det til slutt Silmarillion. Wow. Jeg synes det var liksom vakkert å tenke på. Ja, det er kult. Nei, så det har blitt mitt nye hobbyprosjekt. Så det, jeg håper at jeg kan vise frem noe etter hvert. For jeg kjenner at det klør jo litt etter å liksom bare vise det frem til noen, og bare, er dette her noe? Eller er det her bare teit? Liksom? Ja. Bare for å få en liten bekreftelse på at dette kan bli noe. Men vi får se. Er det noen twister der? Det her er fett også. Mm. Er det noen twister der? Nick, det er noen twister. Fordi da har det potensial. Nice. Nei, det hadde det fra starten av, men da har det mye mer potensial. Ja, yeah. Det er ikke en sånn Doki Doki twist. Det er det ikke. Nei. Men bare liksom, det er kanskje like greit. Too spooky, men, men det kan enn jeg har noen ideer til noen twister. Ja. Skal jeg fortsette? Det kan du gjøre. Yes, jeg har lyst til å fortsette på det jeg snakket om sist. Jeg har nemlig fortsatt på Sims. Og sist gang så tror jeg var ganske ferdig med Sims 1. Jeg har nå jobbet meg videre til Sims 2. Lag meg en liten karakter som driver og styrer rundt. Og jeg vil bare... sist gang snakket jeg veldig mye om at Sims 1 er forferdelig vanskelig og tungvint. Sims 2 er super easy. Jeg har fått den beste toppjobben. Det er litt problem da, fordi at med en gang jeg merker at i alle karrierene, for når du på en måte mål, ok, få toppjobb, bli rik. Da er på en måte målet jeg har satt meg, ikke i livet, men i Sims-livet. Men jo høyere du kommer opp i karrieren, jo mer penger får du, men jo færre dager jobber du, sånn at du ender ikke opp med å få noe mer penger. Du ender opp med å stabilisere deg ganske greit. Så jeg driver og prøver å finne ut hvordan kan jeg bli rik i Sims 2 uten å bruke juksekoder, for det er liksom planen min. Prøver å spille dette her som en RPG. Og jeg har ikke helt funnet her enda. Nå har jeg vært på ferie med simmene mine. Vi dro på en sydhavsøy, og det regnet da, så det var jo noe dritt. Cheape greier. Så nå skal jeg starte min egen business da, er planen. Så dette er sånn det går. Sims 2 tror jeg er da jeg måtte huske Sims som i mitt hode. Selv om jeg må si at Sims 1 har den beste musikken, så jeg fant en slags sånn radiokanal på stereoanlegget i Sims 2 som spiller Sims 1 musikk. Så jeg har nå fått en måte å få Sims 1 musikk inn i Sims 2. For Sims 2 har ikke bra musikk. Liker det ikke. Synes jeg ikke egentlig er ganske cheap. Men jeg føler at ingen snakker om Sims 1. Nei. Det er liksom enten Sims 2 eller 3 eller 4 da. Men jeg har nesten aldri hørt noen ting om Sims 1. Nei, det er interessant, fordi det er jo den musikken som sitter i hovedet mitt. Det er jo den som er på en måte klassisk der, og jeg vet jeg har spilt det mye, og da ser jeg når jeg spiller da, så skjønner jeg at dette her har jeg spilt mye. Men jeg har veldig lite minne fra det, så det er kult å på en måte teste det på nytt igjen, og så nå faktisk få det separat. Sims 1, Sims 2, Sims 3, i tre ulike bokser da. Så jeg prøver å starte min egen business, se om jeg klarer å bli rik, og så skal jeg så går jeg videre til Sims 3, tenker jeg, etterpå. Men jeg må også legge til en ting. Sims 2 er jæklig rart. Fordi at du har tre, i en måte i base game, så har du tre ulike neighborhoods du kan flytte inn i. En av de er Strangeville, og der er da aliens. Fett. Og da er jo greit. Men ene familien der, for jeg var en venninne av meg, så tipset meg litt om dette her. At det er litt rare ting som skjer. Så jeg var innom de ulike familiene. Og den ene familien er to stykk som driver og gir forsøk på en person de har buene i kjelleren.
så det är bara en vän person de tydligen bara tagit in från gatan. Ja. Har ett rum i källaren och så ger de försök på han. Så mm. det är grejt. Ja. Mm. Bara vara öppen för andra eller nå. Ja. Åh, nej, så det är mycket rart så kära, men jag har kost mig mer med den Sims 1. Mm. Men jag känner jag snart börjar bli färdig med det och är klar för vidare utmaningar i Sims 3. Först ska jag börja laga business. Så är jag klar att tjäna pengar där. Denne är ju kämpebra. Ukens anbefaling. Det riktigt två anbefalingar denna vecka. Så jag vet inte vem av er som har lyst att starta. Rune? Ja, jag kan godt starte. Det blir en kjapp anbefaling da, fordi også nå har det jo de siste ukene, så har det nesten bare gått til gaming, sånn hele døgnet, til langt på natt. Det har vært mye, mye spilling og ting som skal gjøres. Men jeg har begynt å se en ny tv-serie på HBO som kommer en gang i uka, så det var ikke noe fare for at jeg måtte sitte og liksom binge og bruke masse, masse tid som jeg egentlig ikke har på å se en tv-serie. Og det er en krimserie som heter Mare of Easttown med Kate Winslet i hovedrollen. Og dette er litt sånn der klassisk amerikansk forstadskrim. Et lite community hvor alle kjenner alle og masse sånne ting som er skjult under overflaten som gradvis nøstes opp, og det kommer sånne vendinger da. Ganske tidlig i den miniserien. Allerede i episode 2 så begynner det å dukke opp ting liksom koblinger som ingen vet om og som er, oh, what? Og så synes jeg det som er ekstra gøy med sånne serier er å sitte og gjette hvem er morderen. Og jeg må innrømme at ofte så har jeg rett. Det er liksom, jeg har lest så mye krim. Det er bøtleren. Det er bøtleren. Altid bøtleren. Men det er en del sånne falske spor da, som legges ut i den serien her. Hvor jeg, suspicious. Nei, kanskje ikke suspicious allikevel type ting da. Så jeg sitter liksom litt på kanten av stolen og ser dette her sammen med kona. Det er gøy også. Det er en kvalitetskrim. Sånn ordentlig hardkokt kvalitetskrim. Som jeg anbefaler. Cool. Kult. Mm-hmm. Is that cool. My cue? Yes. Ja, da kan jeg også ta en kjappen. Fordi jeg har fortsatt bare sett halvparten av serien. Det er en serie på Netflix som heter Shadow and Bone. Ja. Og det er jo den nye fantasy-satsingen til Netflix. Mhm. Det er 8 episoder, jeg har sett 4 av de, og er veldig, veldig positiv så langt. Kult. Det er liksom et univers, det er jo basert på en bokserie, så vidt jeg har fått med meg. Jeg kjenner ikke til bøkene. Men litt av premissen da, det er jo at dette er en litt sånn annerledes fantasy-setting. Du har forskjellige sånne militære makter og forskjellige, jeg vet, det er kanskje feil å kalle de kongeriker, jeg er ikke helt sikker på hva de er i forhold til hverandre og sånn. Men det som skiller de da, det som skiller den ene herren og den andre og forskjellige folkeslag, det er en sånn stor skyggevegg som heter The Fold. Og prøver man å krysse den veggen, som er en ganske sånn tjukk tåkete vegg. Ser ut som en sånn kjempevegg lignende på Smoke Monster i Lost, liksom. Man overlever jo ikke hvis man går inn der. Og de har sånne landskip som prøver å liksom bare banevei inn der for å komme seg gjennom på den andre siden. Men der er det monster og dritt og møkk som kommer og dreper folk. Det er ganske skummelt. Så hvorfor gidde? Ja, hvorfor gidde? Men så er det da legender om liksom, kanskje det går an å fjerne den veggen somehow. Og så har du noen type magikere i det universet her som kalles Grishar. Og de har forskjellige da, nesten litt sånn Last Airbender type krefter da, forskjellige elementer og sånne ting. Og det er veldig kult. De har liksom hvert sitt element som de kan kontrollere, og så har du de som er født Grishar, de blir basically kidnappet inn i sånne luksusliv, hvor de må liksom bare glemme og legge fra seg alt det de hadde før, fordi nå er de viktigste innbyggerne i verden. Så det er mye der som er kult. Jeg vet ikke hvor det er på vei nå, men det er mange ukjente skuespillere som er veldig flinke. Det er mange jeg ikke har sett før. Og veldig, veldig stilig serie så langt. Der skal jeg se. Der skal jeg se. Samme her. It's pretty cool. Jeg husker ikke om jeg nevnte det, så jeg nevner det en gang til. Den serien jeg anbefalte, Mare of Easttown, går på HBO. Jeg husker ikke om jeg nevnte det eller ikke. Her kommer nyheter med Rune Fjell Olsen, og han har ikke
ikke hår. Sånn er det du spiser det, Apple, Frida. Ja, sånn er det. Go. Ok. Da er du biter av toppen. Ja, men stilken opp, liksom. Ja. Og mens de tre kollegaene mine diskuterer hvordan man spiser epler, så raser jeg videre med ukens største nyhetssaker. Som selvfølgelig er eple, sant? Ja, som er selvfølgelig eple. Ja. Vi skal innom Apple. Vi skal innom Apple litt senere her. Vi skal det, faktisk. All right. Ja. Men begynner med PlayStation. Det er ikke noe tvil om at det er manko på både PlayStation 5 og de nye Xbox-konsolene. Det er flere som har lyst på det enn det som er tilgjengelig. Lange ventelister. Jeg så komplett da endret liksom alle datoer nå til 31. desember som en placeholder, da, for de vet ikke når det kommer inn nok konsoler til alle som har forhåndsbestilt. Og selv om det står da 31. desember, så sier de at de skal gi det etter ordrenummeret. Så det er, du beholder plassen din i køen, da, så det kommer nok tidligere. Enn, ja. Uansett. Men faktum synes jeg er litt spennende her, fordi det er jo solgt 7,8 millioner PlayStation 5-konsoler til nå, og det er mer enn det PlayStation 4 solgte i samme periode. Oi. Så det er ikke det, det, er ikke det at det sitter liksom noen hundre tusen rundt omkring i verden som er så heldige å få tak i en PlayStation 5, og det er ingen som har den, og alle går og venter på den og sånt. Og alle spill kommer til å selge dårlig og sånt. Ja, det er faktisk shippet nesten 8 millioner konsoler, og det er ganske, et ganske høyt tall da. Så det jeg synes er mest interessant her, det er jo den etterspørselen. Vi har aldri vært i nærheten av å ha den type etterspørsel etter en ny spillkonsol. Den har jo gjerne vokst litt mer gradvis utover i syklusen. De hadde sikkert kunne solgt liksom 20-30 millioner konsoler, tenker jeg da. Veldig sånn løst anslag basert på interessen der ute. Og det er nok litt sånn korona-relatert, tror jeg. Folk er hyppe på ny, og kanskje også at de oppgrader TV-en til 4K og sånne ting. Mm. Så det kan være greit å bare ha i bakhodet. Ja, det er mange som venter på en PlayStation 5, og ja, det er, kunne vært flere som hadde en PlayStation 5 og en Xbox Series X og S, men det er tross alt solgt ganske mange. Microsoft rapporterer også om at omsetningen fra gaming er opp 50%. Ganske betydelig opp på salg av konsoler, men det er ikke så rart fordi nye Xboxen kommer i november liksom, så dette er tall for 2020. Og Switchen også har jo solgt som hakka møkk helt siden pandemien startet. Nei, så det går så de griner. De kunne ha spruttet enda flere tårer, og så kunne ha grinet enda mer. Nei, det er et dårlig bilde. Men det er tross alt solgt nesten 8 millioner PlayStation 5-konsoler. Husk det, folkens. Det er bare interessen er ekstremt høy. En herlig liten sak fra Pokémon Go-universet. Det har nå kommet luftballonger med reklame på kartet. Hurra! Hey. Dette er jo da sånne luftballonger som er der i 10 minutter. Hvis ikke du interakter med dem på 10 minutter, så forsvinner det da. Men hvis du klikker på dem, så får du en reklame. Dette er dels litt sånn, jeg blir litt irritert, men dels også har de implementert det på en det jeg mener er en ok måte. For jeg er ikke noen sånn motstander av reklame, eller kommersialisering, eller behovet for å du. Og her er det da mulig å skru det av i innstillingen for alle spillere. Du kan bare gå inn og si, jeg vil ikke ha de luftballongene. Og på barnekontor, også kontor som er definert som barn, så dukker det ikke opp i det hele tatt. Så det er ikke bare innført som en sånn der... Nei, men hvorfor vil noen ha det? Hvorfor ikke bare skru det av? Ja, det er nok mange som kanskje ikke får med seg da, at man kan skru det av, eller kanskje det er noen som har fetisj for reklame, jeg vet ikke. Ja, jeg vet ikke. Men det ligger jo muligheter her, da, sånn rent mediemessig, som er i hvert fall spennende å ha litt i bakhodet. Og det er jo lokasjonsbasert reklame, hvor du er og går på tur i Frognerparken, eller på Grünerløkka, eller i Tokyo, eller et eller annet, så kommer det liksom GPS-basert reklame for bedrifter som ligger i nærheten, for eksempel. Det som gjør meg litt sånn irritert, det er det at Pokémon Go er ganske hissig på mikrotransaksjoner og sånn allerede. Har ikke du tjent jæklig mye penger på det spillet? Jo, det er de der inkubatorene og ting som du kan kjøpe for altså mer storage space, alle de tingene der.
Det er ganske heavy med det fra før, altså. Så reklame på toppen av det er litt sånn, trenger dere enda mer penger? Mm. Ja, det er sant. Mm. Nå er det ikke så lenge til Resident Evil Village. Gud bedre, som jeg gleder meg til. 7. mai. Er en uke til, da, folkens. Det er en uke til. Ja. Mm, så jeg håper det kommer review-kopi før det også. Det er jo en multiplayer-del der, som skulle bli lansert sammen med Village, som en gratis add-on. Den heter Reverse. Den er nå utsatt til sommeren, så den kommer ikke som en del av pakka. Jeg kjenner at jeg er litt glad for det. Det er deilig å slippe å liksom ta hensyn til en separat multiplayer-mode når man skal anmelde det spillet. Men det vil da komme som en gratis pålegg til sommeren i stedet. Så har også Super Mario Party fått en patch som gjør det mulig å spille party mode, altså brettspillet, online. Yes! Oh yes! Wow, det tok lang tid. Det lukte stream. Det tok sin tid, altså. Ja. Ja, det her skal vi spille. Mm-hmm. Dette har vi på en måte, vi har ikke vært klare over det, men dette har vi gått og ventet på, dere. Ja. Ja da. Ja, for vi har snakket om duell ganske mange ganger i løpet av det siste halvannet året. Mm. Og vi snakker alltid om Mario Party, men det har jo ikke online. Nei, det har ikke det. Det har online, men det er ganske dårlig online. Mm. Ja, det er noen få minispill du kan gjøre sammen, liksom. Ja, så dette her er jo bare perfekt. Mm. Endelig. Ja, så får vi da testa ut om mitt løfte. Ja. Om å ikke blinke ut deg når vi spiller... Ja, det er spent. jeg kan ikke love at jeg får det til, altså, men jeg skal prøve. Jeg skal prøve. You gave me your word? Ja, vi har allerede rundet spillet, Carl, så hva annet kan du true med? Nei, da må jeg finne på noe annet. Det blir en spennende historie i hvert fall. Ja. Neida, vi får se. Jeg bare ser for meg den situasjonen hvor jeg sitter der med en mulighet til å... Ting er, du må bare vente til jeg leder. Mm-hmm. Ja. Jeg håper det dukker opp. Det er jo så morsomt når du ligger nederst på lista. Men her har du, Rune. Du bare fuck opp oss andre, sånn at Carl havner øverst. Så kan du ta han etterpå. Mm. Ja, okay. Jeg håper det dukker opp en mulighet der du har liksom valget mellom å vinne og fucke med Carl, liksom. Da får vi måtte se hva slags person du er, da. Tingen er at jeg vet hva du hadde valgt. Ja, den gamle meg. Ja. Altså, jeg er jo litt opptatt av å holde løfter også. Da. Jeg vil jo ikke være den som bryter løfter, liksom. Nei. Men det er good content da, Carl. Det er good content. Ja, men på... Altså, det finnes grenser for hvor lenge det er det. Ja, det var sånn at hvis det faktisk hadde skjedd, og du hadde valgt å fucke med Carl da, så hadde jeg vært litt sånn, wow, det var du som gjort, men he's a man by principle. Han står for det, han... Ja. Ja, der har jeg fått støtte av Nick, så da ligger jeg enda litt nærmere. Nei, det var ikke det. Jeg sa bare at vi hadde ledd av det om 10 år, liksom. Det hadde vi. Om 10 år? Det hadde vært good content, liksom. Om 10 år så hadde jeg fortsatt våknet i kaldsvettet og bare, jeg kan aldri spille Mario Party igjen. Nei, Carl, du kan ikke tenke sånn, fordi plutselig så dukker opp en situasjon hvor du kan ta igjen. Nei, du er jo ikke en sånn, du. Nei, det er du ikke. Nei, altså, problemet er at hvis jeg bruker, til og med hvis jeg hadde vært det, hvis jeg hadde brukt all energien min på å fucke opp for Rune tilbake, så sender jo vi bare hverandre i døden, ikke sant? Ja. Ja. Og da vinner jo alle andre. Ja, det er greit for meg. Ja, det er det som er problemet, fordi Rune just wants to watch the world burn, ikke sant? Men jeg har lyst til å spille og ha det gøy. Det er en så interessant skurk. Men det er akkurat som å spille Scrabble med kona dette her. Vi har gjort det nøyaktig 2 ganger. Vi kjøpte Scrabble for å spille sammen. Jeg har fortalt denne historien her før, da. Men for nye lyttere. Og det er jo sånn, jeg tenker jo sånn trippel ordpoeng, trippel bokstavpoeng, hva kan jeg få mest mulig poeng for å legge på, sånn dustord, bare for å få mest, det som gir mest poeng er det, de ordene jeg legger på. Mm. Mens kona liksom tenker, åh, nå skal jeg lage lange, morsomme, gode ord, liksom. Ja, men det er jo innenfor, for da spiller du jo bare smart. Jo, men poenget er jo at hun leder jo hele veien, og hun koser seg så mye, begge de 2 gangene vi har spilt Scrabble. Mm-hmm. Så koser hun seg skikkelig. Og så kommer vi helt til slutten, og jeg sitter og ruga på øene og åene og blinka ut liksom akkurat den kombinasjonen av det ordet og på det stedet og sånne ting, og så legger jeg ut det, og så får jeg 200 poeng, og så er spillet over, jeg har knust henne, jeg har ikke bare vunnet, jeg har knust henne, liksom. Og det er bare sånn, da har det gått et halvt år da, for neste gang vi spilte, og så skjedde det samme igjen, så vi har ikke spilt Scrabble etter det. Så, ja. Nei, men jeg går videre, ja. Ja, gjør det. Jeg nevnte vi skulle innom Apple. Det har kommet en oppdatering til iOS, iOS 14.5. Og den har nå da native støtte for både DualSense, altså PlayStation 5-kontrolleren, og Xbox-kontrolleren.
Så her går du da inn på DualSense og holder inne share og PlayStation-knappen til touchbaren blinker, og så vil den da dukke opp som en kontrollmulighet i iOS. Hmm. Og på Xbox så holder du bare nede pair-knappen på kontrolleren, så vil den da til slutt dukke opp der. Og det er kjempebra for mobilplattformen, rett og slett. Mm. Det er ordentlig, ordentlig behagelig. Jeg har drivet og snuset litt på Fantasian, det nye spillet til Hironobu Sakaguchi, mannen bak Final Fantasy. Det er, for jeg har mer og mer lyst til å spille nå, altså. Kanskje bare lade iPaden min for første gang på et par år, og se om jeg kan få lastet den ned. Ja, for det har kommet så mange spill som jeg har spilt med touchkontroller, og det skal jo sies at når et spill er liksom designet for touchkontroller, og det funker, så er det jo spillbart. Men det har vært flere opplevelser jeg har hatt de siste årene, hvor jeg har tenkt at, og jeg vet at det finnes andre alternativer, men jeg har det ikke. Altså, du får jo liksom kjøpt mounts og ting du har kunnet bruke PlayStation-kontroller og sånne ting til mobiltelefon før. Razer har noen greier og så videre. Det finnes ting liksom, men jeg har ikke brukt det, og jeg har ikke hatt det. Nei. Men sånn som Sayonara Wild Hearts for eksempel, som jeg spilte først på mobil, det har vært mye mer behagelig å spille med en håndkontroller. Så, ja, for det er litt av greia for meg, tror jeg. Det er jo det ene er at det er overflod av mikrotransaksjonsspill og sånn på mobil, men det er også det at det er ikke en så veldig behagelig plattform å spille på. Sånn komfortmessig, liksom. Mm. Nei, det er noe med touchkontroller også. Det funker, og det er på en måte naturlig at det er hovedkontrollsystemet. Mm. Men hvis man spiller så mye som vi gjør da, på andre plattformer med håndkontroller og mus og tastatur og sånt, så er det en liten overgang også. Det er det. Jeg hadde ikke orket å sitte på en iPad i 5 timer i strekk og spille Bloodborne, liksom. Altså, Bloodborne er et dårlig eksempel, fordi det kan jeg ikke spille med touch. men ja. Nei. Og implikasjonen er jo litt interessant her, fordi nå kommer jo også hele Game Pass, ikke hele da, men de spillene som har cloud-støtte i Game Pass, er nå også tilgjengelig på mobiltelefon, både Android og Apples telefoner, via browser på iOS da. Og der er det jo da, kobler du til en Xbox-kontroller, så kan du jo ta med deg den kontrolleren du satt og spilte Fable 4 med på PC, og så kan du ta den samme kontrolleren, bare parre den til telefonen din, og så kan du fortsette spillet der, liksom, når du skal ut på busstur et eller annet, jeg vet ikke. Det er en litt sånn interessant tanke da. Dette er ikke noe stor nyhet for meg, men det drypper jo inn litt sånn Fortnite-nyheter i heimen her. Og nå har plutselig sønnen blitt interessert i fotball, og han er ikke noe, følger ikke fotball, spiller ikke fotball, og er ikke så veldig interessert i fotball, men nå er plutselig Neymar Jr. er jo den største, kuleste personen i hele verden. Jeg er sikker fordi de snakker om meg på skolen og sånt. Men han har nå kommet til Fortnite. Og det er litt kult, for han har jo en sånn der beast mode, hvor han blir en, jeg tror det er en sånn mecha-cat. Ok! Bobcat, for sånn der suit. Og han er fotballspiller, liksom. Men Neymar er jo en hardcore gamer også. Han driver og streamer, han spiller Counter-Strike, og er skikkelig god nå. Jeg har sett noen klipp hvor han er rockevilt, liksom. De redder dagen og leser med en standing, og hamler opp med alle og sånt. Så men, det er litt morsomt. Men nå er liksom 100 forskjellige spillfigurer her i Fortnite. Ja, Lara Croft kom nettopp. Ja, nettopp, og Aloy og Kratos og i det hele tatt. Ja. Fotballspillere er i Fortnite. Star Wars er i Fortnite. Marvel er i Fortnite. Mm. Er det noe som ikke kan være i Fortnite? Nei. Det er jo ikke det. Nei. Nei. PUBG? Hæ? PUBG og liksom 18 pluss og porn, liksom. Ja. Kanskje det eneste som ikke kan være i Fortnite. Ja, det er sant. Nei, det nærmer seg et eller annet her også. Jeg begynner å kjenne at det kribler litt. Jeg har lyst til å spille det med sønnen min en gang. Så bare for at han skal vise meg hva dette her er. Han sier at han har foreslått det, for jeg nevnte for han. Jeg fortalte om denne Elena Pierce Fortnite-videoen, hvor to av vennene hennes, som er skikkelig gode i Fortnite, tar henne med og gir henne et par Victory Royals, da. Og når jeg så den videoen, så var det sånn, dette ser jo ganske gøy ut, og hun er jo bare litt sånn himmelfallen over hvor absurd alt er. Ja. Så this is all the games. Ja, men det er jo virkelig all the games. Ja, så sønnen min har liksom hengt seg litt opp i det, og han sier at vi skal få en Victory Royale bare ved å fiske, sier han. Så ok. Ja, det har skjedd en del i Fortnite som ikke jeg har fått med meg. Ja, ikke sant? Ja, nei, jeg vet ikke. Han kommer liksom stadig vekk ut fra rommet sitt, bare, pappa, vi vant!
Så ja, uansett da. Det Neil Druckmann har snakket om The Last of Us Part 3, og det er jo bare en sånn der tanke i Neil Druckmanns hode, men jeg tar det med fordi en av de tingene vi snakket om når det gjaldt The Last of Us Part 2 var den litt sånn forskjellige meningen om hvordan det slutter, og den reisen de forskjellige rollefigurene tar. Og jeg husker en av de tingene vi snakket om i spoilercasten var at her ligger det nok en tanke, og så den videre reisen til disse rollefigurene. Jeg følte det i hvert fall sånn, at det virket som om Druckmann og Helly Gross og de andre hadde en plan da, for hvordan dette kunne fortsette, og at det var derfor det slutta på den måten. Ja, ja, The Last of Us Part 2 føles for meg som en sånn, som det mørke midterste kapitlet. Mm-hmm. Ikke sant? Og det er derfor jeg synes det er interessant å bare nevne det, fordi Neil Druckmann sier at det finnes et plott og en historie klart til The Last of Us Part 3, sånn som vi mistenkte, men at de ikke jobber på det spillet nå. Jeg håper han skal få lage det en gang, men det vil da bli en gang i fremtiden. Kanskje en launch-spill til PlayStation 6, eller sent ut til PlayStation 5. Løpet, kanskje. Men jeg ble litt glad for å se det, at det finnes et plott. Og så har det kommet en, det har vært kjent en stund, at Skate City, som er et annet mobilspill, som også er digg å spille med en håndkontroller, norsk spill, ute på Apple Arcade, det har vært kjent en stund at det kommer til andre plattformer, til PC, PlayStation, Xbox og Switch, og nå er da datoen også klar, og det er allerede 6. mai, også neste torsdag, så kommer det til disse plattformene. Og samtidig med den nyheten så slapp de også en helt ny mode, som heter Los Angeles Pro, tror jeg det heter, som er litt en sånn her Endless Runner-variant da, hvor du kan holde på en stund. Og det er jo da Oslo, Barcelona og Los Angeles som er i dette spillet, jeg kan skate rundt. Veldig bra spill. Og så har du googlet litt mellom spaltene, Frida. Vi var innom prisen på Returnal. Yes. Jeg må komme en correction før kommentarfeltet blir fulgt av corrections. Den prisen jeg oppgav i sted var på en måte vanlig pris, og så har du kundeklubbpris som er 10% under, som er da på 4,99. Ja. Yes. Det er jo til og med litt under det spill kostet før, så det er mulig å gjøre deals her, hvis du synes 8,50 eller hva det var, er for mye. Hva er dines best, hvor var fredag sist, har Carl egentlig sopp? Ukens spørsmål. Og vi starter med et spørsmål fra Bjørnar König Havn, som skriver: leste på BT i går at podcaster fremover kan bli lagt mer bak en betalingsmur. Et eksempel var konspirasjonspodden. Hva er deres tanker rundt dette, og har det noen gang vært diskutert hos dere? Det korte svaret på det er jo nei. Men vi ser jo også Schibsted kommer med en ny podcast-satsing nå. De har jo hyret inn både radioresepsjonen og podcasten til Mikkel Niva og Herman Flesvig. Friminutt. Mm. Det er jo ikke hyret en friminutt eller radioresepsjonen. Det er jo personene, for de må jo lage nye. Dette er jo merkevarer som NRK eier. Ja. Men dette blir en kjempesatsing, hvor tanken er at man betaler en abonnementsavgift til denne satsingen, og så får man tilgang til hele biblioteket. Da. Liksom Spotify for podcaster, på en måte. Og det er nok en, jeg vet ikke om det er noe vi hadde vurdert hvis vi hadde fått muligheten til det, eller sagt ja til hvis vi hadde fått muligheten til det, men det er ikke noe tvil om at noen av disse podcastene drives på et ganske sånn høyt profesjonelt nivå, da, og tar en ganske stor del av arbeidslivet til noen av disse programlederne og sånt. Og det har jo vært et stort spørsmål hvordan tjene penger, for det er jo liksom 2, 3, 4 podcaster i Norge som tjener lass av penger, mens resten har inkludert vår egen. Altså, vi tjener jo faktisk litt penger på podcasten, men vi blir ikke rike av de annonsene som er her, for eksempel, men det er liksom nok da, til at det er, om ikke lønnsomt, så i hvert fall det er ikke noe vi gjør uten å tjene noe som helst for det. I tillegg så er det jo sikkert noen som backer oss på Patreon fordi vi har podcasten, så det er allerede en økonomi der. Jeg er ikke så veldig glad i konseptet, kjenner jeg, at man har en podcast som man liker godt, og så plutselig så er den bak en betalingsmur, og sånn. Jeg kjenner at det strider litt mot podcastens natur, da.
Jeg vet ikke hva dere tenker. Det jeg vet, det folk som har, for eksempel at de har en time exclusive til folk som støtter og sånt, og da jo en mulighet. Hvis podcasten på en måte ikke tidsrelevant, men våres handler jo veldig mye om nyhet og sånne ting, så derfor ser jeg ikke på en måte at det som er et alternativ for våres podcast da. Men jeg enig at jeg synes, da har vi jo diskutert mye om Patreon, hvordan vi skal bruke det, vi bestemte oss for å ikke legge noen ting bak der egentlig, av det vanlige innholdet våres. Da synes jeg egentlig er litt greit. Men det kan jo hende, altså vi har ikke diskutert akkurat liksom betalingsmur og sånn konkret, men det vi har diskutert er jo liksom hva om inntektsbehovet vårt endrer seg. Hva om vi må ta noen grep for å sørge for at vi fortsatt kan eksistere. Og det har jo vært perioder i vår indie-tilværelse som har sett ganske mørkt ut, hvor inntektene har ikke vært i nærheten av nok da, til å liksom rettferdiggjøre drift over lang tid, lave lønninger og alltid liksom sånn hånd til munn greier. Og i den konteksten så har vi diskutert, liksom, ok, hva om siste mulighet for oss er å si at ok, du får ikke podcasten vår med mindre du betaler for den, eller anmeldelse, hva som helst da. Altså, det er jo en betalingsmodell som eksisterer der ute. Men det føles feil altså. Det føles ikke som oss, liksom. Det føles ikke som da, kanskje det er bedre å bare si at takk for runnet, det var gøy. Ja, ja, fordi Level Up har liksom alltid vært gratis å se på. Så det er litt viktig. Det føles litt viktig. Jeg tenker det i hvert fall altså, alt av hovedinnhold. For da hadde jeg liksom, hvis det var desperate tilstander, eller vi måtte gjøre noe sånne grep, så hadde jeg liksom, jeg kunne levd med for eksempel som Smeezy Allies gjør det. Det hører jeg på av og til, og de har 2 dager early access på podcasten, hvis man er Patreon-backer. Og det er sånn, det er ikke optimalt, det heller, siden det er mye nyheter og sånne ting. Men det er i hvert fall en litt mer vennlig måte å gjøre det på. Da. Det blir jo litt sånn som Nederlandslaget har med sin sidequest. Sant. Som jeg nylig var på, forresten. Han kom offentlig noe nylig. Så. Jeg hørte på, den var veldig fin. Hva gjorde du der? Perfekt. Nei, jeg snakket om 5 spill han burde spille. Ah, ja. Så den, så der, men den, sant, igjen, den er ikke noe nyhetsbasert, så da går det fint, det er tidløse episoder sånn sett, men de har jo alt, altså hovedpodcasten åpent, og da synes jeg også er en god måte å på en måte ta på approach det da på, liksom. Det er sant. Yeah. Jeg har også vært med der, det kommer etter hvert, tror jeg. Jeg vet ikke helt når det kommer. Jeg må høre på alle der hvor dere er. Jeg kjenner jo det. Samme her. Ja, vet du om dere er? Nei, altså, det som jeg er jo litt interessert i, på en måte medieutvikling og betalingsmodeller og sånt generelt, da, har alltid vært det. Jeg synes jo på en måte det vi holder på med, og disse betalingsmurene som kommer opp rundt de mest populære podcastene, jeg tror det er bare de aller mest populære podcastene som kan tjene på noe sånt, da. Jeg synes jo det er litt interessant å følge med på, fordi vi lever i en verden hvor kommersielle krefter styrer alt for mye av redaksjonelt innhold, og det at brukere betaler direkte for innhold kan være en fin bremsekloss mot det. Også en fin måte å sørge for at her finnes det folk som lager innhold ut fra helt andre hensyn, at nå skal vi rake inn så mye penger som overhovedet mulig, folkens. Hvor det handler mer om det brennende ønske, ikke sant, om å lage noe med, om spisskompetanse, om sanne ting. Ja, det er det som er den litt sånn inspirerende demokratiseringen av ting som Kickstarter og Patreon og sånn. At det på en måte er folket som bestemmer hva som blir laget i litt større grad. Nei, så det blir spennende å følge utviklingen. Det er ingen umiddelbare planer om å lukke noe av innholdet vårt bak betalingsmur, bortsett fra liksom bakom film. Ja, bortsett fra alle spesielt interesserte greiene. Ja, ikke sant? Skal jeg ta et spørsmål? Kjøp på. Det er fra Ildrart, som har tegnet så utrolig mye kult til oss opp gjennom tidene, blant annet noen dritkule bilder til Faith of Ancient. Det ikke eksisterende JRPG-spillet vårt. Har du spørsmål til Frida og Carl? Jeg ble så giret på å spille Rayman 2 igjen etter Frida streamet Rayman 3, så kjøpte du på PlayStation Store. Merket veldig fort at dette ikke var helt det spillet jeg hadde spilt da jeg var liten, fordi Nintendo 64-versjonen og den som var til PlayStation tydeligvis var ganske forskjellige.
Så spørsmålet mitt er rett og slett, hvilken versjon av Rayman 2 spilte dere? Og visste dere om dette? Jeg fikk meg i hvert fall en overraskelse. For til tingene her, den siste uka, så har jeg gjort research på dette her. Du har det? Jeg har researchet Rayman 2, for jeg har vurdert å streame det. Mm. Og det finnes så mange versjoner av Rayman 2. Ja. Fordi først så kom jo Nintendo 64 og PC, og det var den jeg spilte. Mm-hmm. Der snakker de sånn tullefransk, sånn Rayman-språk. Sånn, de sier ikke faktiske ord, det er litt sånn der, litt sånn simlish, nesten. Mm-hmm. Og så kommer PlayStation 1-versjonen, som er ganske nedskalert, som er ganske, det er kuttet ganske mye fra Rayman 2. Men den versjonen er fullt voisa. Ja, for jeg kan huske en voisa-versjon. Ja. Men jeg var ikke sikker på om jeg hadde bare laget det i hovedet mitt. Nei, for jeg var ikke sikker heller. Men da, PlayStation 1-versjonen, som er dårligere enn de andre, har voice acting. Ja. Og så finnes det en Dreamcast-versjon, som hvis nok er, som mange mener er den beste da, som er på en måte bare en forbedret versjon av Nintendo 64-versjonen. Også den siste av de store, det er jo Rayman Revolution. Som er den jeg har spilt. Ja, for den har også voice acting. Men, den, ja. Men det er ny voice acting. Ok. Så de har spilt inn all lyden på nytt. Så det er helt nye stemmer, som også er mye bedre da. I ja, PlayStation 1-versjonen så kaller de den for Rayman. Rayman? Rayman. Ikke Rayman. Huh. Så den, også, den går også for å være ganske bra da. Men den har vist litt kamera-issues, så vidt jeg har skjønt. Og bytter da ut den der stage-select-greia med en overworld. Så litt mer sånn sammenhengende verden. Jeg vet ikke helt hva jeg foretrekker der, for å være helt ærlig. Jeg har liksom bare jeg har kun bare en erfaringsting her, og da er Rayman Revolution. Mm. Så det føles rart for meg å gå til noen av de andre og miste den oververden som jeg kjenner til. Men, jeg ser den. Det er fordi den legger til ganske mye nytt, den Revolution-versjonen. Men jeg testet den så vidt her om dagen, bare for å se liksom hvilken versjon burde jeg streame hvis jeg skal streame det. Mm-hmm. Og ganske mye av det som var nytt i Revolution var litt sånn irriterende. Mm. Det var sånn lange tutorials som ikke jeg trengte og sånne ting. Mm. Så var det sånn, kanskje jeg bare skal spille den versjonen jeg kjenner best. Ja da. Men da er det ikke voice acting da. Da er det bare Rayman speak. Ja, men da går... Jeg gleder meg til å høre tulle fransk. Ja, for det er litt charm det også. Mm-hmm. Jeg vil kanskje heller ha tulle fransk enn dårlig engelsk, på en måte. Ja. Så ja, det finnes 100 versjoner. Også en versjon på 3DS som er ok. En versjon på DS som ikke er ok, hvis nok. Så okay. Det er ikke vanskelig å få tak i Rayman 2, men det er visst da Dreamcast, Nintendo 64 og PS2 som er kjent for å være de OK-versjonene. Mm. Så ja, rabbit hole det der, altså. Mm-hmm. Nå skal vi ta et spørsmål til. Noen som har et eller annet liggende. Ja, jeg har et fint et her fra Vegard Lindland på Patreon. Som har fått med seg en nyhet i Lego Mario. Og kontekst skriver han da. For cirka to uker siden, etter en software-oppdatering, har noen kunder opplevd at Lego Mario-figuren roper etter Luigi når den våkner i anførselstegn. Mm. I etterkant har Nintendo annonsert deres Luigi-figur. Spørsmål, hva synes dere om dette, satt i lys av at dette kan ses på som reklame rettet mot barn? Der har han jo unektelig et poeng. Ja, har det. At hvis tenk deg, når du sitter og leker med Lego og Mario, og har liksom laget ditt eget lille univers, og er barn og sånt, og så plutselig begynner han å rope etter Luigi, ja. Og så kommer det produktet, det er jo markedsføring rettet mot barn. Det er det, det er ikke bra. Og ser jeg for meg liksom en sånn trist Mario som bare, where is my brother? Jeg skulle akkurat å si det. Ja. I miss him med Luigi. Ja, den saken her kommer til å få etterspill, det er jeg helt sikker på. Mm-hmm. Fordi dette er sånn helt åpenbart at noen kommer til å klage inn til forbrukermyndigheter. For dette er ikke lov. Nei, det er shady. Hvis noen trenger et vitne til en forbrukerrettssak om dette her, så stiller jeg gjerne opp. Mm-hmm. Så, men markedsføringspresset mot barn er stort altså. Jeg merker det særlig med Fortnite her da. Mm. Og alle disse figurene fra forskjellige kommersielle universer som dukker opp, og interesse som vekkes for andre produkter, andre serier og andre medier og sånne ting, er ganske stort. Og ikke minst da, så er mye av dette her
må man jo bruke V-Bucks for å få tak i. Og det, ja. Det er litt sånn dystopisk fremtid i at lekene dine forteller deg at du skal kjøpe nye leker. Ja, det ikke er... sant? Og for meg. Ja, men har dere sett den der nye Transformers-figuren som har gått sånn seiersgang på nett? Ja, nett, den har jeg sett. Jesus Christ. Ja, det du bare er, sier... Advanced Toys, ass. Ja, du bare snakker til den, og så transformeren basert på hva du sier, og så reagerer den på kommandoen din og sånne ting. Ja. Shit! Og den går jo liksom, du trykker på en knapp på hodet til den eller sånn, og så går den fra å være en sånn truck til å være Optimus Prime, liksom. Ja, du sier jo Optimus Prime Transform, sier du. Og så, du trenger ikke å trykke på den knappen en gang. Ja, det er mulig at du må trykke på knappen bare for å aktivere at nå hører han på kommandoene dine. Ja, sånn er ikke det kan være. Ja. Så det er så fett å se på, altså. Og jeg er ikke noe sånn superglad i Transformers. Altså, jeg liker dem, men jeg er ikke noe sånn kjempefan, liksom. Nei, det er bare så fett å se den der bilen transformere seg til en robot. Mm-hmm. Det er bare av natur dritkult. Mm-hmm. Markedsføring rettet mot voksne. Ja. Og barn, kanskje? Ja, og barn, kanskje. Og kanskje barn. Ja. Jeg har det til. Ja, kjøp det. Så, ja. Det er fra Christer Horne, som har et spørsmål da, til spesielt i parentes meg. Satte kaffen i halsen da du i en bisetning sa at du hadde bikket 150 timer i Outriders. Jeg har nå spilt Assassin's Creed Valhalla i en evighet, og ser jeg har bokført 91 timer siden desember i fjor. Hvor mange dager brukte du på å bikke 150 timer? Hvor lenge kan du spille sammenhengende? Er imponert og nesten bekymret for at du lekende lett svirer hundrevis av timer på et lite sidespill. Husk å ta pauser. For det første, dette er ikke et lite sidespill, da. Dette her kommer til å havne høyt på min toppliste for 2021. Jeg synes det er et fantastisk bra spill, som det var verdt å anmelde. Men det er, jeg skjønner bekymringen. Jeg er litt sånn på den type spill, som det trigger noe i meg. Jeg blir veldig opphengt i det, og senker veldig mye tid i det når jeg først spiller det. Det gjelder jo Outriders, det gjelder Destiny, det gjelder Souls-serien da jeg spilte den. Det er en del sånne opplevelser som kommer som jeg har lyst til å fortære, da. Og som, ja. Og så har jeg en fordel, dette skulle anmeldes, så jeg spilte noe i arbeidstiden, men jeg har også fritid etter at ungen har lagt seg. Jeg spilte i fritiden, i stedet for å da se på tv-serier eller filmer eller gjøre andre ting, liksom. Det er pandemi, jeg sitter jo hjemme og sturer. Da kan det fort bli liksom 10-12 timer i løpet av en dag, da. I et spill, og jeg har ikke noe problem, altså jeg tar pauser, og nå har jeg vekslet da, mellom å spille det og spille Returnal, for eksempel. Så jeg liksom skrur av en maskin, og så skrur jeg på en annen, og så ja. Det er ikke så ofte jeg får sånne. Det hender, hvis det er noen spill jeg er skikkelig, skikkelig gira på, så kan jeg sitte sånn 10 pluss timer i løpet en dag. Men det er ikke ofte, altså. Nei, Monster Hunter har jeg vært ganske hektet på, men det er sånn maks 5 i løpet en dag, tror jeg. Til og med det er ganske, det er kanskje overdrivet litt. Dagen min er jo litt sånn ganske fast strukturert, da. Hvor du har ungene står opp på morgenen og skal ha matpakker og komme seg på skolen, og så er det jo arbeidstid fra cirka 8:30 til de kommer hjem. Altså de kommer hjem 14:30, men da er det arbeidstid til sånn 16:30-ish. Og så er det jo middag og sånne ting, og så går jo ungene og spiller, og da har jeg også spilletid etter middag. Frem til de har en sånn time skjermfritt da, før de skal legge seg, da spiller jeg Yahtzee med datteren min og sånne ting, så det er en time hvor jeg gjør sånne ting, så jeg får sånne avbrekk innimellom da, som gjør meg klar for en ny giv. Men det har liksom hendt ofte nå de siste 3 ukene som jeg har holdt på med, det kommer jo i påsken, var det ikke det? Jeg mener å huske at det kom langfredag, kan det stemme? Outriders? Det kan være, vi tar og sjekker. Det var i hvert fall sånn rundt der, ja. Ja. 1. april. 1. april, ja. Mm. Det er en måned, da. Og det er jo gjerne sånn hvis ungen er i seng da, til liksom, 8:30, som det er på hverdager, og i ro sånn cirka 9, så det har hendt at jeg sitter og spilt liksom, til 2-3 på natta. Nesten liksom sammenhengende. Jeg er glad for at det er et spill med en slutt. Det er litt derfor jeg senker mye tid i det også, fordi jeg vet at okay, når jeg kommer til et visst punkt, så er jeg ferdig med det. Mm. Det er jo fint. men jeg er periode hardcore liksom, på spill. Innemellom så er det det jeg gjør hele tiden.
Men jeg, og så er det perioder hvor jeg bruker kveldene til å se en tv-serie jeg liker, eller andre ting da. Jeg vet jo at når en først har sånne spill, der en merker at det eneste jeg har lyst til å gjøre er å spille dette spillet her, så er det en fin følelse altså. For da er det så gøy, det er så fengende spill. Ja, det er litt, jeg er litt avhengig av den følelsen for å liksom fortsatt være så lidenskapelig engasjert i jobben min da. Det å gjøre dette på heltid. Jeg må kjenne på den følelsen innimellom for å opprettholde den glødende interessen for spill med det. Og det er jeg glad for at jeg fortsatt har den. At det ikke er noe som har forsvunnet. Liksom, for da kunne det fort blitt litt tungt også, å jobbe på den måten vi gjør. Så jeg vet ikke om det var et godt svar, men jipp, sånn er det bare. Ja. Kan jeg ta et spørsmål fra Fredrik Syverstad her? Ja. Hva er det mest skuffende crossover-spillet dere har spilt? Oi. Det begynner å bli ganske mange crossover-spill. Ja. Jeg lurer på om det kanskje er PlayStation All-Stars. Det var ikke at det var så dårlig, men det bare døde. Det kunne vært Smash, liksom. Det kunne vært Smash, og så var det ikke Smash. Ja. Mario & Sonic at Olympics, something. Ja, er det så dårlig, da? Det er bare kjedelig. Det er ikke dritbra, da, men det er, jeg synes det er greit, liksom. Ja, hvis vi tar det veldig, da tror jeg det er kjempefett. Ja, det er en annen sak. Jeg kommer ikke på så mange dårlige crossover-spill, egentlig. Jeg kommer ikke på så mange crossover-spill. Ja, generelt sånn, egentlig. Jeg føler det er et eller annet som jeg har glemt. Ja, det er et eller annet som lusker her. Alien vs. Predator. Ja. Var Jump Force bra? Ja, den er vel litt sånn... Altså, den er litt tricky, for jeg føler at det var mest fanservice. Men jeg ser fortsatt ikke på det som et dårlig spill, sånn sett. Men jeg føler at det er en her som var skikkelig crap. Hva var det? Ja, hva var det? Det er slemt å si crap, men en som skuffer skikkelig, hva kan det ha vært? Jeg driver og søker opp crossover games, og det er mange ting som jeg innser at jeg har... Jeg holdt på å si Mortal Kombat og DC var jo en ting. Ja, var ikke det bra? Jeg holdt på å si, jeg ble ganske skuffet av det, men jeg har hørt at det har vært bra i ettertid, med at jeg trodde det skulle være en superbrutal versjon med DC-karakterene også. At de skulle få sine egne skikkelig fete og brutale fatalities og sånn, og det var det ikke. Det var en veldig sånn PG-13 Mortal Kombat. Det er ikke noe særlig, da. Nei, ikke sant. Sikkert en kontraktsting, tipper jeg. Det kan nok hende. Ja. Får ikke lov å være for voldelig med Batman og gjengen. Ja, ellers har jeg på en måte lyst til å få opp av crossover-spill. Det er ting jeg kan huske som relativt bra. Mario & Rabbids, Heroes of the Storm, Kingdom Hearts står jo på liste her, Carl. Det er crossover, da. Hell yeah, det er det. Men... Hva med Lula Visits Mushroom Kingdom? Ja! Ja, det som Nintendo jobber med. Ja, ja. Et slager. Nei, skal vi ta runde av der, eller før vi skjer helt ut? Ja. Jeg kan bare ta et, aller siste. Ja. Jeg vet ikke hvor folk har det svar på det. Men det er fra Silicoid på Discord, som lurer på dem, hva er det første dere vil kjøpe når de vanlige butikkene åpner igjen i Oslo? Fordi alle butikkene her er jo stengt, og det er en sånn der, jeg har stadig vært sånn der, jeg trenger en sånn der strømkledd, også en strømforgrener, hva er det det heter? Padda. Padda. Ja. Men da må jeg bestille det på nett, og det hadde vært digg med en ny PlayStation-kontroller nå, for den begynner å skjerke litt. Nei, må jeg kjøpe på nett. Så jeg har liksom latt være å gjøre de tingene, så det er det, en sånn stor strømforsyningspadde og en PlayStation-kontroller. Ja, det er ingen som har tenkt seg på det. Butikkene i Trondheim er åpne. Ja. Jeg må ha noen nye klær, for det begynner å bli ganske mye høl i diverse bukser og ting og tang, så jeg tror jeg må ta en tur på klærshopping. Ja. Det er rart hvordan livet vårt har liksom bare endret seg. På sånne ting liksom. Det er nå bare å akseptere som en del av hverdagen at butikkene er stengt. Det er, sånn er det bare. Så behovet har jo endret seg. Det går rundt og surrer da, i de fillete, det er ikke fillete klær da. Jeg føler meg liksom en hulebord. Jeg gjør det også. Ja. Men jeg
tror det er bra at de har åpnet litt opp i Oslo. Jeg har fått innse at dere har hatt det ganske kjipt sammenlignet med resten av landet. Jeg bare håper ikke de åpner for mye for tidlig. Nei, det, det håper jeg også. Så da er vi kanskje ferdig. Ja. Da kan vi være ferdig. Dette her er Level Backup, en podcast utgitt av Moderne Media. Låten i introen og outroen er skrevet av Ole Sønnik Larsen og arrangert og framført av Kyoshu Orkestra. Vignettene er laget av fantastiske Martin Herfjord. Du finner mye mer innhold fra oss på youtube.com/levelupnord og twitch.tv/levelupnord, der det kanskje blir litt stream fremover. Maybe. New Pokemon Snap, kanskje? Det kommer det. Det kan. Ja, det kommer. Jeg skal streame det en del, ja. Kanskje streame det litt grann, ja. Bitt litt. Vi har også en Discord, discord.gg/levelupnorge. Og en Patreon, ja, nei, shoppen først. Vi har en shop, shop.spreadshot.no/levelupnorge. Det har vi kule t-skjorte, og kanskje kommer det snart nye t-skjorte. Vi har noen ideer her, så vi må bare få ut av hovene våre og inn på en dataskjerm nær deg. Og hvis du har lyst til å støtte dem vi gjør, så kan du gå inn på patreon.com/levelupnorge og støtte oss med det beløpet du har lyst til der. Nå har vi verdens snilleste betalingsmur. Ja. Ja. Yes. Det er et betalingshoppeslott. Ja. Ja. Vi kan si til dere som har passert $1,000 lifetime-goalet, så har vi sendt noen meldinger til dere angående de rewards også. Hvis ikke du har fått sånne rewards før, så ta og sjekk inboxen din på Patreon. Det er, do it. Yeah, do it. Do it. Og, ja. Tusen takk til alle som støtter oss. Og takk til alle som har hørt på nå. Og så snakkes vi igjen neste vecka.